det vi sammen drager. Hengen, vi har tre mål fra Joken. Her først kommer de se. Santa Romita, Karin Lopez, Kvangstad og Gustav Lange. Nå kommer det til der, men det blir faktisk det starte laget. Eiking, og så var det Pepie, og så var det tre mål fra Joken. Og vi hadde også der nede både Lars Petter Nord her, og så kommer